Vi går til imam Mahdi radiyallahu ta'ala anhu. Mahdi, det vil være en vanlig menneske som en dag før vil få en boost av spiritualitet. Han vil ikke selv vite at han er the guided one, imam Mahdi. Han vil ikke vite dette til siste dag, til en dag. Hans navn vil være Muhammad Abdullah, hans fars navn. Og professoren sier at Mahdi er fra meg. Han vil ha stor panne, tynn og oppløftet nese. Han vil spre rettferdighet og godt på jord, mens den var full av tyranni og urettferdighet før hans ankomst. Han vil lede i 7 år. Dette er nevnt i ahadith. At han skal være fra familien til Fatima radiyallahu ta'ala anha, navn Muhammad, fars Abdullah. Han vil lede i 5, 7 eller 9 år. Så det er 3 ting nevnt i hadith. Men mest er nevnt 7 år, sab'a. Og det er ingen rapporteringer at det er en imam som er forsvunnet, han er, bor i en hule, og så videre. Det er ikke imam Mahdi, alaihi salatu wassalam. Ja, det er angående Dajjal, som vi skal snakke om i neste slide. Så, og han vil være muslimsk leder når Isa alaihi salatu wassalam kommer. Til Isa alaihi salatu wassalam kommer. Når Isa alaihi salatu wassalam kommer, så hvem kan være leder da? Da er det Isa alaihi salatu wassalam som skal lede. Ra'aytu al-yawma shaykhan jalisan yabki ala darbi. فقلت له سلاما قال أهلا يا بني العرب فقلت له أيا عمي لماذا أنت في كربي فقال ألست تعرفني أنا المنكوب في الغرب أنا من خانني أهلي وراح الكل من قربي أنا من سبني الأنجاس واجتمعوا على حربي أنا بوابة الأقصى أنا التاريخ في الكتب أنا في أرض بغداد وفي حمص على جنبي مسجا أشتكي ألما وأشكو الحال للرب أنا الإسلام يا ولدي تقطع بالأسى قلبي أنا الدين الذي تجثو له الأعداء على الركب أنا الحلم الذي ينهي زمان الظلم والغصب فعودوا لي لنمضي في طريق الآل والصحبي.